Kjetil Knudsen, null poeng, null mål for første gang målløs av banen siden høsten 2019. Jeg kjenner jeg litt skuffet. Hva tenker du etter denne kampen? Nei, jeg selvfølgelig skuffet, både i forhold til at vi satte oss selv i en utrolig dårlig situasjon etter noen minutter, helt starten av kampen. Jeg merker det, et oddlag som er preget og har respekt for motstander, og så klarer vi å slippe inn i mål etter tre minutter. Og resten av kampen blir jo en kamp der vi må spille med et etablert lag der det er mye dødtid og stopp i spillet og så videre. Og så vi er rett og slett ikke gode nok til å håndtere det. Vi prøver å... Og så er det litt nye konstellasjoner og for Sigurd og bare gå rett i strupen på motstanderen første kampen i Eliteserien. Vi kan egentlig ikke forvente det, men vi prøvde å finne løsningene for dem og hjelpe dem i forhold til hvordan vi skulle bryte gjennom dem, men vi klarer det ikke. Og så har jeg sagt 100 ganger nå, det er klart at når vi spiller 26 minutter med 10 mann, så blir ikke det enklere. Så det blir en skral dag ikke igjen for Bodø-Glimt. Du er inne på det, at det blir en litt oppstykket kamp. Sånn som jeg ser det, så er det litt sånn upresise passninger, litt slurv innimellom. Men etter hvert i andre gangen så foregår jo alt på Odds banehalvdel, så det er jo ikke helt bekmørkt. Neida, altså det er jo det vanskeligste i fotball, er jo å bryte opp et lavtliggende motstanderlag som er jævla tight inn mot boksen. Så det er ikke mye rom, men det blir veldig mye nesten, og det er lenge siden jeg har vært med i Bodø-Glimt og skapet så lite som vi gjør. Altså, vi fyrer ikke et skudd, innleggene er for dårlige, det er den siste passningen, det er unøyaktighet, vi er heller ikke gode nok i gjenvinningsspillet. Det er mange sånne faser her som ikke blir gode nok til at du skal kunne komme til sjanser og mål, så det er litt skuffende. Etter 6 runder nå, så har vi vel, når vi har pratet laget etter kampene, 5 av de vært litt skuffet over prestasjonene. Hva er det som skal til for at Bodø-Glimt skal snu det her og finne tilbake til gamle rytmer? Nei, det kan være at vi må stikke fingeren litt i jorden i forhold til hvor vi faktisk er. Altså hvis du over tid, altså vi er aldri bedre enn den prestasjonen vi har gjort i dag. Det er et bilde på hvor god du er, og det tror jeg vi skal ta litt inn over oss. Vi ønsker hele tiden å utvikle deler av spillet vårt, vi ønsker å utvikle spillerne, og så er det utrolig viktig at spillerne har sult og lyst til å ta læring. Og vi legger opp til en spillestil som er offensiv, og hvor vi angriper med nye folk, men vi har fått bra resultater, og så er jo det klart at vi blir sammenlignet veldig mye med de fantastiske kampene som ble vist i fjor. Vi har en veldig god kamp mot Rosenborg, så vi har det i oss, men vi må bare jobbe beinhardt og få beina godt ned på jorden i forhold til å få jobbet enda mer med detaljer og få samhandlingen og relasjonene til sitt. Så det er mye arbeid som ligger foran oss, rett og slett. Heim og øve seg i Aksel Lindahl etter kampen, men først noen dager fri, sånn jeg skjønner det. Hors, før det er et par uker igjen til neste kamp, så dere får bruke de treningsuken godt da. Ja, vi er nødt, det er vel mitt mantra, det er at vi skal bruke hver eneste dag veldig godt. Og så trenger de å få hvile litt nå, få hente seg inn litt, og kanskje gjøre noe annet, og så skal vi jobbe knallhardt inn mot et Mjøndalag som er i fin utvikling. Lykke til videre, og takk for praten. Lige så, Niklas.